Serna. Og så, for å plukke opp de siste som skal være med, og så går vi den veien videre til Saksnes. Nå har vi ankommet... Nå har vi ankommet Serna. Vi har fått hengt på oss den siste skjussen med snøskutere, så da kan egentlig ferden gå videre. Fått... Sitte i fryseren, da. Ja, vi sitter i fryseren, for det er jo faen skjærevei 29 minus ut her. Det er ikke lov. Men, samme det. Hvor har kjøret seg gitt rand? Fått... tanka opp med litt proviant på den lokale OK OK benseren. Så till next time. Og tror jeg Sveg er neste. Ja. Sveg. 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 Nå er vi direkte inne i fra Saksnes, nærmere bestemt, hva heter det oppi her? Her? Ja. Hvitsfjell. Glitt. Glitt? Glitt? Glittsfjell. Glittsfjell. Det er egentlig ganske fint føre. Fy faen, det er grisete, ikke her. Det er jo du som er grisete, da. Glittsfjell. Hvorfor står du fast der hos andre? Jeg? Ja, jeg overkommer ikke lenger. Men da er spørsmålet, hvorfor står du fast der? Jeg står ikke fast. Ja. Jeg butte i en sten her, for jeg skulle egentlig forbi Sondre her, men det... Det gikk jo ikke bra. Men nei, da ses vi neste time. Du tror det er dekkpenter? Ja, det er jo oppnått. Ja. Men dette går fælt, og stær benene der i full gras. Går det fælt? Det går rett.